Alright folkens, hjertelig velkommen tilbake. Mitt navn er Norevin, og som dere sikkert ser, så i dag så er jeg tilbake med et parkour-map. Noe som jeg ikke har gjort på kanalen før, eller jeg tror i alle fall jeg ikke har gjort det. Så mappet, det heter Freefall. Det er laget av Krypton Drago. Her har vi en stupid story, en dum historie. So you are captured by a slime for some reason. The slime is forcing you to do 9 levels of some jumping. You are promised to treasure and freedom if you win. Stupid story end, credits, Leonardo DiCaprio, not his Oscar. Rules and gameplay, enter record, jump off a cliff, land on slime. Rule 1, no cheating, plain survival and peaceful, do not... You don't have to follow rule 3, you don't have to follow rule 3, okay. Yes, tip, use kill if you get stuck, bra bra, remember comments block, bra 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 bra. Okay, skal vi se level 1, small hills, let's go buddy, let's go. Okay, this shouldn't be too hard unless you have a carpal tunnel. Okay, jeg vet ikke hva det jeg vil si, men vi bare kjører på, vi hopper ut til deg. Vi skal sikkert, her skal du, skal vi se, der. Easy, right? Ja, det var ganske enkelt. Seriøst, var det her første? Kødde du, var det her nummer 1? Ja, ok. Green Hill Zone, get it. Green Hill Zone. Liten sånn moroklump på denne kisten her. If you can't do this level, you need help. Ok, seriøst. Skal vi se, kom igjen bro, kom igjen, kom igjen. Ok, det var nærmere, det var nærmere. Vi prøver på nytt, vi prøver på nytt. Hopp, og så kjører vi på. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. En gang til, en gang til. Kom igjen, der ja. Sweet, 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 sweet. How many times did that take you? To ganger, kompis, to ganger. Ok, level 3, det her går jo kjempefort. Jeg har ikke brukt mer enn liksom 2,5 minutter, liksom. Darker Green Hill Zone. Ok, skal du se, jeg heter det etter fargen, eller? Nei, ok, det gjør kanskje ikke det. Ok, so hard. Yes, det er et lite hull, jo. Skal vi se, det her blir ikke vanskelig for Nora min, vet du. Det her blir ikke vanskelig for meg. Det blir ikke vanskelig for meg, vet du. Dette blir ikke vanskelig for meg. Dette blir barnemat, vet du. Easy, easy, easy stuff, easy stuff. Now your training is over. Ok, nå tror jeg alvoret begynner. Nå tror jeg alvoret begynner. Skal vi se her nå, accuracy. Vi prøver her nå, vi kjører på. This one will take a few tries. Ok, da står jeg på her, kompis. What? Ok, ok, ok. Åh, ok, vi skal helt ned der, ja. Ok, I see. Men jeg klarte nesten på første forsøk, da. Gjorde jeg noe. For så vidt. Skal vi se, prøve på nytt. Prøve på nytt. Ok, det er... Ja, ok, men la ned vannet. Skal vi se, sånn. Og så hopper vi ned her. Det stod ikke noe regler om at det der ikke var lov. Det stod ikke noe regler om det. Ok, skal vi se. 4, 5, rebound. Vi kjører på med rebound. Sometimes you need more than one bounce. Ok, skal vi se. Oh my Jesus lord. Skal vi se, skal vi gå opp her. Turn around, there is another hole. Ah, ok. Sånn ja, I see. Skal vi se, sånn. Og så opp ned vi. Ah. Det der. Dette er bare tull ut, det er bare prank. Det er bare prank. If you failed, ja, det var bare prank, jeg skjønte det. Det skykket ned det der, vet du, hvorfor gjorde den det der da? Hvorfor gjorde den det der? Det var dritslamt jo. Det var kjempeslamt, ok. Det var jo kjempeslamt jo. Prøv på nytt. Kjør høy, kom igjen da, bro. Der ja, supert. Turn around. Ah, ok, vi skal ikke ned der, nei, ikke her. Vi skal jo hit, vi. Vi skal jo her. When you rebound, you must make a choice. Ok, skal vi se, her er 50-50. Vi prøver her, vi prøver her. Lett frem. Try again. Eller skal den bare hoppe opp her da. Ja, det fungerer det også. Level 6 allerede er minor party. Not minor party, that's illegal. Lol. Artikal. I hope you don't die. Lol, just kidding, I hope you die. Åja, ok. Skjer den artig fyren her da. Skal vi se, hoppe ned her, og så ned der, kom igjen, ned på slimen. Jeg har litt erfaringer, sånn noe, se her. Vi skal sikkert ikke ned her, det skal vi ikke. Vi skal, skal vi se, jeg skal sikkert ned borti, det her skjønner ikke. Vi skal her, vi skal her, skal ikke vi her da? Skal ikke vi her? Vi skal ikke her. Vi skal der. Ja, sweet. Level 7, oi, vi er snart ferdig med på, tok nesten 6 minutter. Steady bounce.
Stopping your sprint means stopping your bounce. Ok, stopping your sprint means stopping your bounce. Ok, ok, ok. Hvor skal vi hoppe nå? Hvis vi skal hit, ja, ok. Ok, boom. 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 Jump boost, oh. Oi, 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 oi. Skal vi se. Klarer vi ikke det der, nei? Det var seriøst. Det var litt vanskelig. Hopp. Ok. Ok. Hoppe der. Så jeg hopper, jo. Der, og så på den her, og så på den her. Nei, ei, selvfølgelig, jeg holdt inn space, det skal ikke jeg gjøre. Da stopper bouncen, vet du. Skal vi se, ikke holde space. Skal vi se, det der, ok, fungert akkurat, sånn. Der. Kjører på, kompis, kjører på. Ja da. En gang til. Ja, nydelig. This next part works 5% of the time. Oops, I mean 95%. From here, don't jump, just sprint. Make sure your face is ready in the time. Ok? Woo! Nei, dette var jo mer artig, da. Dette var jo superartig. Cool, right? Big jump time, hard jump time. Ok? Wow! Det var kjempestort, da. Det var jo veldig stort. Skikkelig jump time, du. Ok, men kan jeg komme over her? Ja, kan jeg. Lol. Sånn, der. Hva? Min hellige Jesus, hvor høyt jeg hopper. Herregud, og rett på en slimeblokk, og det feiler jeg på. Og da må jeg helt på nytt, ja, ok. Så jeg må helt på nytt, da. Tuller du, kompis, tuller du. Må jeg gå gjennom det her igjen. Ok, skal vi se da. Skal vi se, kompis. Der, og der. Og så er vi tilbake på det her, vet du. Så er vi tilbake på det her. Dæven, hvor høyt jeg hopper. Dæken. Det der tror jeg var helt oppi der, liksom. Har du noe? Nei, ok, ja, nei, ok, det fungerer jo ikke da, det fungerer ikke. Da må vi må tilbake opp igjen. Skal vi se, det er litt grann her. Jeg ønsker ikke å gjøre det på nytt, derfor går jeg bare her, og så går jeg gjennom den her, liksom. Jeg orker ikke å gjøre noe sånn stor greier. Jesus, det er artig, det her er superartig. Skal vi se. Practice is over, jeg tror du mente det faktisk, kompis, jeg tror du mente det. Skal vi se, ja da. Jeg tror du mente det, kompis, at det var virkelig over. nei! What? Jeg landet på... Kompis! Hva var det for noe? Skal vi se, jeg begynner å få tak på det her. Kom igjen da. Ja da, kom igjen. Tenker jeg... Nei! Det er så nærme! Det er så nærme. 6 hours later. Alright, kom igjen. Der ja, nå da, ja da, yes! Det er så enkelt, vet du, det her, vet du, det er ikke en utfordring engang, det er så enkelt. Skal vi se, level 8, I'm on the top of the world. Skal vi se, skal jeg gjøre det her da? This is world build limit. Your goal, land on the single slime block at the bottom. Hint, look towards negative X. After it might help. Hva skal hjelpe meg? Altså, det her skal jeg klare enkelt, da. Skal vi se. Skal det her være vanskelig? Tuller du med meg? Skal det her være vanskelig? Nei, det her er enkle greier, ass. Altså, den levelen, skal vi se, den levelen her var jo mye mer vanskeligere. Spør du meg, i alle fall. Ok, den siste. Level 9, det her er beacon. Det her tror jeg er virkelig utfordrende. Come back here after you finish level. Ok, det skal jeg gjøre. Jump off the into the 1. Ok. Ok, skal vi se. Det var slik at jeg ikke klarer meg på første forsøket. Det gjør jeg sikkert ikke. Nei, jeg vet ikke. Ok. Der, ja. Supert. Ja da. Skal vi se det verste at det her er sikkert... Ja, se her, ja. Det er tilbake til der hvor jeg var. Skal vi se her nå, come back til... Der, vet du. Ja da. Woohoo! Congratulations, you done it. You win, I guess. So since I guess you won, you can have a chest of full of virtual items that add no real rewarding factor in your life. Enjoy. You beat my map. Mappen var Crypto Dragon. Så yes, vet du, det var et superartig map. Jeg håper virkelig at du fant den underholdende. Det var dritartig å spille denne mappen her. Så hvis du har lyst på mer, så vær sikker på, kompis, og klikk igjen på den tommelknappen. Vær kjempesikker på å gjøre det. Klikk på den der nå, spam-klikket. Klikk på med alle fingrene du noen gang har.
Så yes, da får du også ta og slenge en kommentar hvis du likte. Kommentar gjerne din mening om hva du synes om det. Så får du klikke på abonner-knappen hvis du har lyst til å se mer av meg. Så får du ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser brukernavn på skjermen nå og linka under i beskrivelsen. Så ta gjerne og følg meg der. Det har jeg altså det stor pris på. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.